Halvparten av befolkningen i Afrika har ikke elektrisitet. Rundt 1,5 milliarder mennesker har ikke tilgang til en bankkonto. Og for mange mennesker er fortsatt tilgang til kvalifisert helsepersonell og tjenester urealistisk. Nesten halvparten av jordens befolkning har faktisk ikke tilgang til helt essensielle helsetjenester. Og ny teknologi kan løse mange av verdens utfordringer. Jeg heter Karl Martin Georgsen, og jeg generalsekretær i CARE Norge. Og CARES arbeid, det har som utgangspunkt spare- og lånegrupper. Det blir mer enn et verktøy for at kvinner skal bestemme over egne penger og delta økonomisk. Disse gruppene de gir også kvinnene en stemme, og de blir viktige for tilgang til kunnskap og tjenester knyttet til seksuell helse, slik at kvinner kan bestemme over egen kropp. Tidligere denne måneden så var jeg i Burundi. Det er verdens fattigste land, og jeg var i landsbyen Gishobi, 2 timer utenfor Bujumbura, som altså er hovedstaden i Burundi. Og her ser vi en mobil helseklinikk som kom dit. Det lå 1 times kjøretur fra hovedveien, og vi tok oss dit på en ekstremt humpete og støvete landevei. For kvinnene som var der, så var ikke bil et alternativ om de skulle oppsøke helsetjenester. De ligger for langt borte til å kunne nås. Men med denne helseklinikken så kunne det komme ut både helsepersonell og tjenester til dem. Ny teknologi har gjort at flere fattige, også kvinner, får nå tilgang til banktjenester som å åpne en konto, overføre penger og spare. Det er ting vi tar for gitt, og som er en rettighet hos oss. Og gradvis så bruker vi digitale verktøy i disse spare- og lånegruppene. Men det er ikke bare å lansere en app, man må også gi dem tilgang til en telefon som de kan bruke, også der kanskje hvor det ikke alltid er god dekning, som de kan få ladet, og ikke alltid med strøm innlagt hjemme. Og som mannen deres ser på som noe bra, og ikke som en trussel. Det å jobbe da med kvinners rettigheter og muligheter, også økonomisk, det må altså være arbeid på flere plan. Det kan ta ganske lang tid før den elendige veien til Gishobi blir asfaltert. Før det så kan kanskje ny teknologi ha kommet inn i den mobile klinikken. Det kan være apparater for prøvetagning, medisinering, diagnostisering. Og det som i dag utvikles og skaleres opp i våre rike land, det kan i morgen bli rullet ut i større skala globalt. Også hos de mest fattige og sårbare, altså i de landene hvor CARE jobber. Og det er derfor vi i CARE engasjerer oss i et samarbeid med private aktører. Vi skal dytte de kommersielle aktørene og andre i retning av å integrere likestilling og jobbe med muligheter i hele businessen. Og det er derfor vi er her i dag. Og derfor samarbeider vi også med PA Consulting og andre i næringslivet for likestilling, og de som ser ansvar og muligheter med å ta dette med i forretningen. Og i dag skal vi altså da ta for oss tema kunstig intelligens. Er det trussel eller mulighet for likestilling? Og det er en oppsang også til en rapport som vi snart skal lansere, som PA Consulting nå utarbeider i dette samarbeidet mellom oss i CARE og PA Consulting. Og med det, velkommen til CARE Talks. Og da skal jeg få lov til å introdusere vår aller første opp på podiet her, Mari Kanne Løyning. Du er stipendiat i samfunnsvitenskap med spesialisering i informasjonsvitenskap på Oslo Met. Oslo Met var det enkleste å si, det var kanskje poenget med å ha det der navnet.
Hun forsker på innføring og ibruktagning av kunstig intelligens i norsk helsetjeneste, og ser altså på hvilke konsekvenser dette kan ha på kort og lang sikt. Og spesielt når det kommer til pasienter, diagnostisering og behandling av dem. Og så, Mari, du har jo også en stilling som forsker på Nasjonalt senter for e-helseforskning. Og nå tenkte vi at du skulle ta oss med litt inn i denne verden rundt kunstig intelligens, og se på hva det faktisk kan bety. Så vær så god, ordet er ditt. Takk for det. Det er lyd på, ja. Ja, som Kai Martin sa, så er innføringen av kunstig intelligens i norsk helsetjeneste, og hvilken betydning dette har for diagnostisering og behandling av pasienter, noe av det jeg forsker på. I dag skal jeg snakke litt om hva vi vet om dette, med fokus på likestilling, men jeg vil også si noe om hva vi ikke vet, og betydningen av det. For å sette scenen litt, så vil jeg begynne med å si noen ord om hvorfor vi snakker så mye om kunstig intelligens i helse. Litt som en påminnelse, men også for å gjøre et poeng ut av at det også her ligger en time til en større forskjellsbehandling om noe ikke blir gjort. Som i mange land, så blir den norske befolkningen eldre og eldre. Og det øker behovet for helsetjenester. Samtidig blir det færre skattebetalere og folk i arbeidsdyktig alder, og helsepersonell. Vi er altså godt på vei inn i en situasjon hvor det kan bli utfordrende å opprettholde dagens velferdssamfunn med en helsetjeneste som står for lik behandling av alle. Og det er med det som bakteppet at den norske regjeringen ser teknologier som kunstig intelligens som en del av løsningen. Det er også derfor de blant annet har formulert en fremtidsvisjon, hvor forventningen er at kunstig intelligens skal lede til mer presis diagnostisering, bedre behandling og mer effektiv ressursbruk. Denne overordnede visjonen setter styringen for hva som skjer i sektoren. Men det er fortsatt en vei å gå før vi vet hvordan det faktisk blir. For det er ikke mange kunstig intelligensbaserte løsninger implementert i praksis i dag. Og det er det flere grunner til, og en av disse er knyttet til dagens tema. Og det med rette, for fra ulike sektorer så har vi jo allerede sett flere eksempler på at bruken av kunstig intelligens fører til urettferdig behandling. Dette kan være fordi algoritmene er trent på mangelfulle datasets, hvor enkelte grupperinger av mennesker er underrepresentert. Det kan være fordi algoritmene rett og slett reproduserer de skjevhetene som allerede finnes i systemen i dag. Eller det kan være fordi algoritmene er utviklet uten at det er tatt høyde for eksempel kjønnsbaserte forskjeller. Alt dette kan på ulik vis i siste ende føre til urettferdig behandling. Enten det er i for eksempel rekrutteringssammenheng eller i helsevesenet. Et klassisk eksempel på et område hvor algoritmer kan komme til å arve skjevheter fra historiske data i helse, er dette med at symptomer for hjerteattakk og slag manifesterer seg annerledes hos kvinner enn hos menn. Som hos kvinner, i stedet for gjerne brystsmerter og smerter i armen, kan oppleve svimmelhet og ryggsmerter. De symptomene som er mest kjent, som dere sikkert også følte litt på her, og som vi har mest data på i dag, er de symptomene vi finner hos menn. Noe som har gjort at symptomene for hjerteattakk og slag hos kvinner gjerne er blitt oversett. Når man har denne type kunnskap, så kan algoritmene bidra til å korrigere. Men problemet er jo at vi har ikke oversikt over alle disse tilfellene. Spørsmålene er da hvordan vi kan oppdage skjevheter før det påvirker menneskeliv. Selv om det ikke eksisterer 100% rettferdige algoritmer, finnes det likevel måter å minimere diskriminering på. Dette kan for eksempel være at teamene som utvikler de består av folk fra ulike bakgrunner, og som er trent på å teste for biases og gjøre noe for å korrigere de. Et sånt arbeid kan føre til at diagnostiseringen og behandlingen fremover med hjelp av algoritmer blir mer rettferdig enn det er i dag.
Men for å få til dette er det nødvendig at både myndigheter og helsetjenesten setter rammer og stiller krav. Og at industrien tar ansvar. I en av mine case-studier, som er en anskaffelsesprosess på et helseforetak, som på mange måter et foregangsprosjekt i Norge, endte de opp med å kjøpe en plattform for kunstig intelligens-applikasjoner, altså litt som en App Store, i stedet for å anskaffe applikasjoner for bestemte områder innen bildediagnostikk, som egentlig var planen. Dette gjorde de blant annet fordi det i dag, når alt fortsatt er så nytt, uprøvd og ubevist, opplevdes som et tryggere valg, med større sjanse for å finne noe som faktisk er nyttig og sikkert å bruke. Som dere kanskje kan forestille dere, så er det for tredjepartsleverandørene, altså de som utvikler og leverer disse applikasjonene til plattformen, det er stor rift om å være tilgjengelig via disse plattformene. Og nettopp derfor så må det jo også være en god anledning for helsetjenesten, og også gjerne plattformleverandørene, å stille høye krav til etikk for de som skal være med. Det er jo klart at hvis du har en applikasjon, så vil du jo bli ratet ganske høyt for å være den som blir tatt i bruk. Og da har vi en liten mekanisme der til å stille noen krav. I løpet av forskningen min generelt så har jeg lyttet til godt over 100 mennesker som snakker om, som på en eller annen måte jobber i skjæringspunktet mellom kunstig intelligens og helse. Og som har drøftet hvordan man kan få til en innføring i praksis. Og her er etiske problemstillinger en bekymring. Og i tillegg til at de etterlyser kunnskap og kompetanse på området, så savner de evidens på at algoritmene fungerer som de skal, og faktisk bidrar til forbedringer, og ikke motsatt. Kunnskap om hvordan kunstig intelligens fungerer, hva man kan bruke det til, og hva man ikke kan bruke det til, blir dessuten sett på som en forutsetning for at legene får den helt rette personen med tillit som skal til for å bruke teknologien på en forsvarlig måte. På den ene siden kan for lite tillit føre til ikke bruk, altså som ikke får utnyttet mulighetene som ligger i kunstig intelligens, mens det motsatte, alt for mye tillit, kan for eksempel føre til at man stoler for mye på løsningen, og at skjevheter derfor går under radaren. Med andre ord, det er ikke bare teknologien i seg selv som kan være kilden til forskjellsbehandling. Det handler også om selve bruken. Og kompetanse og tillit er to helt sentrale nøkkelord her, blant mennesker. Da. Men å oppnå rett kompetanse, og dermed en balansert tillit, det krever ressurser og tid. Og det er jo ikke akkurat det helsetjenesten er kjent for å ha for mye av. Det handler kort sagt om å ha kapasitet til å ta imot, til å bruke, men også ikke minst forvalte den teknologien som kommer inn. Og dette igjen reiser et helt sentralt spørsmål med tanke på etikk. For har eller vil helsetjenesten få den kapasiteten som skal til for å bruke, for at bruken av KI bidrar til rettferdig behandling, både på kort og lang sikt. Og dette fører til mitt siste poeng. For selv om vi utvikler teknologi i beste mening, og tar det i bruk med de beste intensjonene, så er det ingen garanti for at det ikke blir misbrukt, eller vil få negative konsekvenser på sikt. For teknologien i seg selv, den har ikke en iboende etisk nøytralitet. Tenk for eksempel på internett, som både kan brukes til å forene folk, men også splitter folk. Eller alle teknologiene som til sammen har bidratt til de alvorlige klimaendringene vi ser i dag. Det er ingenting som tilsier at det blir annerledes med kunstig intelligens, at det ikke blir skje uforutsette utfall, negative også. Så med andre ord, utover å stille krav til at utviklingen av algoritmene, altså kanskje et etisk regelverk, det skulle man jo gjerne hatt til utviklere, bygge kompetanse for å få den nødvendige tilliten, eller den nødvendige balansen med tillit, og sikre at det er en kapasitet å ta imot og forvalte kunstig intelligens i helsetjenesten, så må det tas et ansvar for å beholde kontrollen over den teknologien vi innfører i dag, for å løse dagens problemsituasjon, men vi må altså ha fremtidige generasjoner i bakhodet. Og da er det viktig at vi fortsetter med å synliggjøre både positive og negative konsekvenser
og diskutere og vurdere nøye de valgene vi har og tar. I dag og fremover. Altså etter, også etter at kunstig intelligens-innføringen skyter fart. Det gjør vi blant annet med arrangementer i dag, og den rapporten som dere i CARE lanserer. For å sikre god og rettferdig pasientbehandling, uansett kjønn, etnisitet, alder eller sosioøkonomisk bakgrunn, og i fremtiden, er det altså viktig at denne type arbeid fortsetter, og at folk blir ansvarliggjort. Det var litt alvorsprat, ja. Takk for det. Det var det. God morgen alle sammen. Som teknologiekspert så er det litt sånn dumt å komme opp og begynne å knote veldig med fjernkontroll da. Skal vi se. Det gikk bra. Mitt navn er Jo Winding Harbitz. Jeg tror piffen gikk ut av Kai Martin da, etter den første introduksjonen, så da introduserer jeg meg selv. Teknologimann i PA Consulting. Jeg har også snart 10 års fartstid med teknologi i helse. Så dette her er jo et tema som jeg synes er superspennende. Jeg har jobbet sammen med veldig mange av de menneskene som er her i dag. Flotte gjengen foran her fra helsedirektoratet blant annet. Så jeg skal fortelle om vår rapport som vi har gjort i samarbeid med CARE. Og tusen takk til CARE for veldig gode diskusjoner underveis. Vi har hatt flotte møter i styringsgrupper og arbeidsgrupper som vi har satt stor pris på, og som jeg tror har gitt oss et veldig bra resultat. Så hva skal jeg snakke om? Jeg burde kanskje snakket om linser og kunne se litt bedre, men jeg skal i hvert fall si litt om bakgrunnen for prosjektet og rapporten. Jeg skal, sånn ja, tekniker er på hugget her, vet du. Dette er teknologi i praksis. Jeg skal si litt om metoden vi har brukt. Jeg skal si litt om bias, og jeg skal si litt om funnene vi har gjort, og hvilke tiltak vi vil peke på for å... Som forrige innleder sa, for å få en god helsetjeneste uten uønsket variasjon. Så hva er bakgrunnen og litt min egen inngang til dette her? Hvorfor står jeg her og snakker om kjønn og kunstig intelligens? Jeg hadde en mormor som døde veldig ung. Jeg hadde en mor som også døde veldig ung, og for ett år siden så hadde jeg også en lillesøster som var i ferd med å dø av det samme som de holdt på å dø av, eller som de døde av. Og det gjør, og jeg var jo veldig med både mor og lillesøster i den prosessen, og så hvordan de strevde for å komme inn i helsetjenesten og få den behandlingen de hadde skulle ha, og det var en ganske tung opplevelse. Men den ga meg veldig mye nyttig innsikt da, i hvordan man da, og dette her er jo da typiske kvinnesykdommer som de hadde, som ikke jeg vil få. Og hvordan de egentlig ikke ble trodd da, i de innledende stadiene, men det gikk noe raskere da, fra generasjon til generasjon, så for min lillesøster så kom det noe i orden etter hvert. Men vi ser jo dette at kunstig intelligens det er høyt på agendaen. Det er veldig mange strategier og så videre, og dette her er noe som kommer inn i helse. Som det også ble sagt i sted, vi har ikke så veldig mange eksempler på at det er kommet enda, men det er på vei inn. Og i den anledningen så er det viktig at kunstig intelligens at det faktisk tar ned biaser som kanskje ligger der, ref min lillesøster og hennes kamp for å komme inn, at det faktisk hjelper til. Og som teknologioptimist så tenker jeg at teknologi det ordner seg kanskje av seg selv, men det gjør egentlig ikke det. Vi må liksom inn og se hvordan er det ikke forsterker eller tar videre eksisterende forskjeller og ulikheter. Og vi ønsker at dette skal bidra til en bedre helsetjeneste for alle, som tar ned den risikoen for at man ikke kommer inn raskt nok. Så formålet med rapporten er jo at vi går gjennom bruken av KI i norsk helsetjeneste i dag. Det har vært veldig nyttig å snakke med de vi har snakket med og gå gjennom studier. Og finne ut hva faktisk status er og hvordan dette ser ut fra en rekke ulike perspektiv. Vi har jo sett på hvordan de ulike deltakerne i våre intervjuer har tenkt, resonert, forholdt seg til muligheten for bias innen kunstig intelligens.
Og vi har da produsert kunnskap for å få implementert endringer for å få en enda bedre innføring av kunstig intelligens som vil gi oss alle bedre helsetjenester. Vi har jo i rapporten så har vi har gjort en litteraturstudie, og vi har snakket med en rekke ulike mennesker fra ulike miljøer, som dere ser her på skjermen. Vi har også snakket med en ulik fordeling av kvinner og menn, men det har jo faktisk, vi ønsket jo å ha en god representasjon av begge kjønn, men det er jo faktisk flere som menn som jobber med dette her enn kvinner. Men vi har gjennom dialogene snakket med nasjonale eksperter fra nasjonale myndigheter, vi har snakket med folk fra sykehus, vi har snakket med leverandører, snakket med akademia og folk som faktisk sitter og gjør innkjøp av ulike løsninger. Og det har vært meget interessant å få de ulike perspektivene deres og hvordan de forholder seg til problemstillingen. Så litt om biaser. Da vi gikk inn dette her, så tenkte vi at når vi snakker om bias, så er det er et historisk bias opp mot datasettet. Det er det bias vi har her. At på grunn av overrepresentasjon eller underrepresentasjon i et datasett av historiske grunner, så vil det kanskje være skjevheter der. Men gjennom samtalen vår så har vi jo funnet ut at det er faktisk på en rekke steg i denne prosessen fra man har en idé, får opp et datasett, begynner å utvikle algoritmer som trenes på datasettet, utvikler den modellen og får den faktisk satt inn i klinisk bruk, så er det en rekke ulike biaser som kan oppstå og som man må kunne ha innsikt og kunnskap om for å kunne håndtere. Så det har vært en interessant reise, og jeg skal ikke gå gjennom alle de her, for da blir det en lang frokost. Så funnene våre. Det vi har sett er jo at det er en mangel på bevissthet og forståelse av kjønnsbias blant leverandører av KI-løsninger til norsk helsesektor. For det andre så ser vi at selv om man har denne innsikten, så er det ikke insentiver til å faktisk korrelere for disse biasene. Man har denne C-ordningen, som er innstegspunktet for å faktisk kunne bli tatt i bruk, i klinisk bruk her i Norge, på medisinsk utstyr, og kunstig intelligens blir sett på som medisinsk utstyr. Så insentivene ligger på å liksom komme seg gjennom den ordningen, som er kompleks nok i seg selv, og da liksom ikke da nødvendigvis tenker videre på kjønnsbias, for den CE-ordningen den korrelerer ikke for kjønnsbias. Det er laget en rekke etiske rammeverk fra EU og andre hold som er meget gode, men de er det jo få som egentlig kjenner til og få som dermed bruker. Vi ser også at vi har snakket med en rekke ulike innkjøpere, at det er en variasjon blant innkjøperne. Noen kjenner til disse rammeverkene, andre gjør det ikke. Andre kan kanskje ta for gitt at bias er håndtert gjennom at man har fulgt de prosedyrene som er satt opp av regulerende myndigheter, så er alt på stell. Mens det har vi avdekket at det er det ikke nødvendigvis. Det er også blant alle de vi har snakket med, så er det uklart for de hvor ansvaret ligger. Dette er en stor og kompleks verdikjede. Hvor ligger ansvaret for hva i de ulike deler i denne prosessen? Og hvordan kan den ideelle ansvarsfordelingen se ut, har vi spurt alle om. Og da har vi fått ganske ulike svar. Så dette er jo ting vi vil beskrive i rapporten vår. Hvordan er det dette her faktisk kan se ut i en mer ideell verden? Og sist, mange av dere kjenner jo sikkert til dette at kunstig intelligens blir sett på som en svart boks. Og det vi ser er at for å tolke resultatet av en KI-algoritme, hvorfor spytter den ut det den spytter ut? Det trenger du for helt tatt ha en mulighet for å skjønne det, spesielt når dyp læring er involvert, så trenger du ganske tung kompetanse innen statistikk og matematikk. Og det gjør at de fleste som ikke har det, en allmennlege for eksempel, hvis det da kommer ut et svar, så kan ikke de skjønne at det svaret her, det kan ikke være riktig, fordi den har ikke korrigert for en bias. Så det kan være en ulempe med denne svartboksproblematikken. Så hva gjør vi da?
Vi ser den som ble tatt opp tidligere her, at den perspektivbredden I utviklingen av kunstig intelligens modeller og algoritmer ekstremt viktig for å kunne etterspørre, komme med spørsmål, være den tiende mannen I rommet som sier hvorfor gjør vi sånn, hvorfor gjør vi sånn. Her burde vi ha tenkt på. Det viktig å få med gjennom hele verdikjeden, men definitivt fra starten. Kunnskapsdeling og bevisstgjøring, være kjent med hvorfor dette viktig, få dette her opp på agendaen I de ulike forene som hvor kunstig intelligens diskuteres, og bli kjent med hva kan oppstå og hvorfor oppstår det. Som jeg sa, alle disse biasene som viste to slider tidligere, jeg var ikke klar over det, og det garantert mange andre som ikke klar over at de underliggende biasene vi har med oss, de ligger der. Forklarbarhet, transparens og sporbarhet. Hvordan det modellutviklingen og implementeringen kan gjøre at også en sluttbruker kan skjønne her det kanskje noe feil. Ulike metoder for å få med seg det. Og vi, som jeg sa, de etiske rammeverkene, de komplekse, de overordnede, de ikke nødvendigvis tilpasset helse som sektor. Kan vi få mer praktiske guider som gjør at når du sitter som innkjøper eller modellutvikler så vet du at jeg skal gjøre sånn, sånn og sånn og ha en mye mer prosess som jeg snakket med en av de andre om her oppe I sted. På legemiddelutvikling for eksempel så har du mye mer sånn fastlagte løp enn det du har innenfor utvikling av kunstig intelligens til helse. Man må få bias-testing inn som en del av den risikotestingen som det større krav om. Og man trenger å få tydeliggjort denne CE-merkingen. Vi var på, Kai Martin og jeg var på en konferanse som heter EHIN for et par uker siden. Og der var det veldig overraskende mange av de som da faktisk har en god idé og begynner å utvikle algoritmer som ikke var kjent med denne CE-merkingen, hva den innebærer. Og selv CE-merkingen ikke bare svar på, ikke løsningen på svaret, for den har ikke nok rundt bias-identifikasjon og testing I seg. Så vi mener at dette her vil være et godt steg til å gi god bruk av KI, som gir da gode helsetjenester og reduksjon av uønsket variasjon. Da får vi en fin, godt en helsetjeneste som gir oss de tjenestene som vi skal ha. Så med det, tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha. Jo, det veldig spennende og som dere nå har kommet frem til gjennom disse samtalene og de analysene som som gjort. Så tenkte vi at til å diskutere da kunstig intelligens, så må vi samle litt god gammeldags skikkelig intelligens. Så basert på den innsikten som vi nå har, så tenkte jeg skulle be vårt flotte panel om å komme opp her. Så vær så god. Jeg kan introdusere dem mens dere finner veien opp. Helga Brøgger, utdannet lege fra Universitetet I Oslo, jobber da I Statens helsetilsyn, leder også Norsk radiologisk forening og blitt intervjuet I forbindelse med rapporten. Og Katinka Theodore Åknes-Vik, som utdannet jurist og jobber som fagansvarlig for kunstig intelligens I likestillings- og diskrimineringsforeningen. Ombudet, og så har vi Jonas Vettre som leder teknologirådets prosjekter om tale- og språkteknologi. Og så har vi sist, men ikke minst, sjefen for det hele, Norgesjefen til PA Consulting, Grete Kvernland Berg. Skal vi gi dem en skikkelig god applaus? Sånn. Får du plass der og noe I glasset på en tidlig tirsdag morgen. Da jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Helga. Du jo da som sagt intervjuet I forbindelse med rapporten, og så kommer du fra helsesektoren. Og så vet vi at det jo en sektor hvor det allerede gender bias. Og som jeg var litt inne på I min introduksjon, så jo det noe vi vet også veldig godt fra CARES-arbeid. I mange land, at det å være kvinne, det I seg selv
ofte en utfordring når det kommer til, til tilgang til helsetjenester, også kanskje kunnskap. Og det skyldes jo sånn sett menneskelig feil, da, for å kalle det det. Er du teknologioptimist? Kan kunstig intelligens gjøre at vi liksom nå kan få gjort noe med det som allerede ligger strukturelt feil, og sånn sett være et verktøy for å faktisk styrke likestillingen? Tusen takk for et veldig godt spørsmål, og takk for at jeg får lov til å være med på et veldig godt panel og adressere viktig problemstilling. Kunstig intelligens kommer nok til å løse veldig mye av det vi står overfor, men ikke alt, og det skal ikke brukes på alt heller. Det vil nok løse noe av de kjente problemene, men som vi har hørt fra Kanne Lønning, det kommer alltid en pris. Det nye problemer. Og for meg så er det viktigste at det vi har lært av utfordringen på kjønnsbias med annen teknologi og annen måte å drive helsetjenester på, videreføres i arbeidet med å ta inn denne teknologien. Og så må vi ta de særegenhetene teknologien også. Så vi må ikke glemme det arbeidet som er gjort, og fortsatt må gjøres med, skal vi si, analog helsehjelp. Der er det mye. Du har nevnt hjerneslag og hjerteinfarkt, som fortsatt kan feildiagnostiseres for kvinner. Så det må vi bare ta. De kloke tingene som er, man kan gjøre uten teknologi, er fortsatt kloke med teknologi. Og så må vi rydde opp i det som dukker opp særegent. Og hva er det vi egentlig da skal gjøre? Vi så noen av de funnene, noen av de anbefalingene. Hva tenker du er det viktigste å gripe fatt i? Kunnskap, kompetanse, tverrfaglighet. Vi vet at det å ha tverrfaglig multidisciplinære team er lurt, rent forretningsmessig. Det er lurt for å få god implementering. Det går smidigere når alle som har en eller annen stake er involvert. Og det gjør også at man kan adressere forskjeller på en tydeligere måte. For hvis du da er ikke berørt av noen forskjeller, du er en hvit mann som koder, så er det fryktelig vanskelig å huske på at den verden du ser ikke er helt lik den verden pasientene har alltid. Og så er jeg litt fristet til å høre, siden du nettopp kommer fra helsesektoren. Mm. Du leder Norsk Radiologisk Forening. Mm. Du hørte Mari si at helsesektoren er ikke nødvendigvis. Jeg er ikke kjent med at der er det for mye ressurser, og det vil kanskje aldri være nok ressurser. Er det mulig å tenke seg at man egentlig vil ha de ressursene som du nå også peker på er nødvendige? Ja, men de finnes jo. De må bare sette sammen i team, og når man da lager et prosjekt, så må man bare regne inn det tidlig nok. Mm. Og så vil man få igjen på ikke rydde opp etterpå. Man må se på CE-merkingen tidlig nok, og man må på implementeringsprosessen se på kvalitetskontrollen tidlig nok. Det er mye dyrere å rydde opp etterpå. Nå skal jeg gjerne ha helseministeren her, skjønner jeg, men vi får ta henne en annen gang. Vi er ikke ferdige med dette temaet her. Så da, Katinka, du jobber jo da i likestillings- og diskrimineringsombudet. Og når du og jobber særlig med kunstig intelligens, hva tenker du at norske myndigheter bør gjøre for å liksom bare gripe fatt i dette området her? Mm, jeg føler jo, nå kommer vi, er den på? Ja. Ja, nå kommer vi jo veldig til dekket av bordet for veldig mye av det som er lagt frem av PA Consulting og fra OsloMet er jo midt i kjernen av hvordan vi ser utfordringene på dette feltet her. Det vi savner fra vårt ståsted er politisk styring. Og for å kunne ta politisk styring så trenger man kompetanse og kunnskap, som min kollega nettopp sa her. Og den kunnskapen, den sitter forskermiljøene på, og det ser vi at det må styrkes på dette området, og nå opplever jo forskere kutt igjen i år. Så får vi lovgivning som vil gi oss noen svar, man har CE-merking som er diskutert, som også gir noen svar, men det lovgivning ikke gir svar på, hverken fra EU eller andre hold, er jo nettopp hva skal vi bruke denne teknologien til? Og hvis ikke politikerne og lovgiver tar styring på det, hva er formålet med bruk av denne teknologi, så vil jo kommersielle private aktører ta det rommet og ta utgangspunkt i den dataen som er tilgjengelig, altså treningsdata som man bruker til å utvikle denne teknologien. Og da er det ikke nødvendigvis samfunnshensyn som blir avgjørende. Da er det hvilke data har man tilgang til, hva kan man lage? Og det vi ser da er at ting kan gå gærent. Så det er kanskje det vi savner mest fra lovgivers ståsted. Og så ser vi også at forvaltningen selv kan bli
flinkere til å være åpne om hvilken teknologi er det man faktisk tar i bruk. For det er veldig vanskelig å finne ut av. Og når også som ble påpekt her av PA Consulting, når det er så vrient å finne ut av som borger, er jeg rammet her av en kunstig intelligens som ikke tilstrekkelig grad tar hensyn til mitt særbehov, da, eller diskriminerer eventuelt meg som person, ja, men da må jo institusjoner som oss kunne vite at ja, men der, på det sykehuset der, eller i NAV her, så er man tatt i bruk, har man tatt i bruk denne teknologien som kan diskriminere. Og den åpenheten ser vi i liten grad i dag. Så nå hører jeg at til jul så ønsker du deg litt tydeligere lovgivning og litt flere verktøy i verktøykassen. Men hvis du bare nå tar utgangspunkt i den verktøykassen dere har som ombud, og dere har, det er jo en diskriminerings... Altså, det er et diskrimineringsvern, et lovvern. Hva er det dere kan gjøre, da? Det vi kan gjøre er jo, i vår verktøykasse, så har vi allerede mulighet til å føre tilsyn med institusjoner, offentlig og privat, som tar i bruk disse verktøyene, og det er jo veldig tungvint, og da kommer man etterpå, når liksom hele utviklingsstadiet er gjennomført, og det her er satt i verk, og det er veldig krevende. Altså, vi har jo begrenset ressurser, vi også, kan jeg melde fra. Og, det er budsjettforhandlinger på Stortinget. Yes, bare sniker inn litt fun facts her. Men det er jo veldig tidkrevende for oss. Så det vi i stedet for satser på, er jo nettopp å prøve å fylle det tomrommet som PA Consulting var innom her, hvor man har en aktør, som du nevnte, som kan følge utviklingstrinnene gjennom hele stadiet av prosessen hvor man utvikler denne teknologien, og nettopp stille de spørsmålene. Har dere tenkt på det? Hvordan stiller dere til dette? Og da tar vi jo, har vi jo på en måte det etiske rammeverket fra EU særlig da, i bakhodet, men vi prøver å omsette det vi allerede gjør når vi veileder innenfor diskriminering, og veileder da i datatilsynets regulatoriske sandkasse, som vi må gjøre mer av. Og med det stikkordet EU, så har jeg lyst til å høre med deg, Jonas. Du kommer jo da fra Teknologirådet, og dere er på sett og vis Stortingets radar i teknologispørsmål, og skal prøve da å opplyse de folkevalgte i informasjon som er relevant for politiske prosesser. Og det skjer jo en del i EU på dette området her. Kan ikke du bare si litt om hva som skjer der ute? Jo, altså det er jo... ser nå er jo at kunstig intelligens er vår tids kanskje kraftigste teknologi. Og den kan gjøre mye godt, men også gjøre mye skade, og det ser vi mye eksempler på. Så det er spørsmålet, hvordan lager man et marked, felles marked i EU da, som er trygt, som er felles, og som også legger til rette for innovasjon, og det er det de prøver å gjøre med sin nye regulering av kunstig intelligens, Artificial Intelligence Act da. Så hva er det de gjør? De tar og kategoriserer ulik bruk og typer av kunstig intelligens etter risiko. Noe foreslås forbudt. Mye er altså for eksempel ansiktsgjenkjenning på offentlig sted. Mens veldig mye er jo helt ok, som for eksempel et e-post-spam-filter som luker ut det du ikke vil ha i innboksen din. Og så er det et svært område i midten her som er høy risiko, da, kaller de det. Og helse, tror man, det er litt usikkert, men i stor grad vil det falle under der. Og da blir det en del nye krav til disse systemene som faller innenfor denne kategorien. Risikostyring av det du utvikler som produkt. Du må ha en plan for hvordan du behandler datasettene du bruker til å trene den kunstig intelligente systemet ditt. Det må være mulig for mennesker å ettergå systemet, og så videre. Det er en del sånne krav da, som rett og slett settes til systemet. Og dette vil også gjelde for en god del medisinsk utstyr, og det dette betyr egentlig, da, og som man kan se i forhold til den rapporten som vi har lagt frem i dag, er at dette er krav som stort sett faller på utviklerne av kunstig intelligente produkter. Det var litt uklart her, hvem er det som egentlig har ansvaret når bias oppstår, ikke sant? Er det de som tar det i bruk lokalt, eller er det de som har lagd systemet? Dette er stort sett krav som faller på utviklerne. De må sørge for at systemet møter mange av disse kravene for at de skal få lov å CE-merke dem. Og hva betyr egentlig det? Jo, det betyr CE-merking er noe du må gjøre med et produkt for å få lov å selge det på det europeiske markedet. Så for å få lov til det, må du følge disse kravene. Da. Så det man ser for seg er at, ok, kanskje litt bedre ansvarsfordeling. Hvem har ansvaret i de ulike situasjonene?
Hvem det som egentlig bestemmer om et produkt greit å bruke eller ikke? Og dette skal jo, ideen med dette at det skal gi et likere og mer rettferdig utgangspunkt for alle de som utvikler. Det blir ikke lenger et konkurransefortrinn å kjøre systemet sitt kjapt gjennom testing og ikke test for bias, ikke sant? Det skal bli en del av kravet for å få lov til å selge det i det hele tatt. Og så her kommer det på en måte nye krav, og så jo spørsmålet for helse. Tjenesten jo at det stopper jo ikke her. Dette et generelt rammeverk. Det går ikke veldig i detalj, det ikke helsespesifikt. Så det helsesektoren på en måte må finne ut etter dette jo, ok, hva egentlig høy risiko på bruk av helseteknologi? Hva lav risiko? Skal vi stille stammekrav til alle? Hva slags standarder for å få dette, de tingene godkjent skal vi ha, og for hvilke produkter skal det gjelde og ikke? Og en ting som veldig viktig med kunstig intelligente produkter at de endrer seg jo. De dynamiske, de lærer, de blir ulike ting etter hvert som de brukes, fordi de lærer av de dataene de får inn. Så når har et produkt endret seg så mye at det må risikovurderes på nytt? Og så er det jo slik at EU vil jo gjerne være en vekstkraftig økonomi og også være konkurransedyktig i det digitale. For øvrig kan jeg bare reklamere da for Teknologirådets rapport. Den kan også tas ut veldig analogt, som dere ser. 6 trender for fremtidens helsetjeneste. Dere beskriver jo en del av disse trendene her, men bare sånn veldig kort. Er det egentlig det du nå beskriver av de prosessene der, er det kompatibelt med EUs vekstønsker om, liksom, om å finne en plass mellom USA og Kina innenfor fremveksten av kunstig intelligens og andre antidigital økonomi? Altså det vanskelig for en utvikler av et kunstig intelligent produkt i hvilken som helst bransje og selge det hvis du ikke kan selge det i hele Europa. Så poenget jo å standardisere dette og gjøre det lettere for de som utvikler det. Men hvis du hadde vært innen i, altså aktør i det markedet, og skulle velge mellom om du skulle etablere deg i Shanghai eller i Silicon Valley eller i Frankfurt? Det er klart det en bekymring det. Det flere forskere der ute som sier her står kineserne klare til å gi meg store mengder data. Jeg skal være ganske kaldfisk for å si nei til det. Risikerer vi at om noen år så all helseteknologi vi bruker i Europa også utviklet på amerikanske eller kinesiske data? Sannsynligvis ikke det det retningen noen ønsker å gå. Men det noen stemmer som mener at disse kravene kan lede til at det skjer. Men de aller fleste enige om at sånn, dette noe vi trenger, og at dette bør ligge i bunnen uansett da, hvilken retning det går for det europeiske utviklingen. Grete, nå kjenner jeg at jeg veldig glad at ikke jeg konsulent, og så skal rådgi de ulike aktørene som inne i denne klyngen her. Jeg litt usikker på om du skal bruke den, siden vi har fått den opp, og det nikkes. Men bare, bare spørre deg, altså, hva tenker du da, som, liksom, som lever av å gi gode råd til disse markedsaktørene? Jeg tenker på bruk av kunstig intelligens så mye mer inn enn teknologi. Nå har jeg jobbet veldig mange år med bruk av digital hjemmeoppfølging, hjemmesykehus, bruk av velferdsteknologi, og det noe litt annet. Men det jeg lærte meg der da, at det handler i liten grad om teknologien, veldig mye om store endringer i måten å levere helsetjenester på, og stille enorme krav til både leger, sykepleiere og andre, til å tilegne seg ny kompetanse, ikke bare om teknologien, men den nye måten å gi tjenester på. Her står vi overfor noe helt annet. Noe mye mer krevende enn å ta i bruk velferdsteknologi. Og jeg tror det kommer til å ta lang tid før vi der at dette når en stor utbredelse. For meg, nå får du korrigere meg, Helga, så dette liksom i en ny behandlingsmetode, som at det en teknologi. Og jeg tror ikke at det mulig at det bare skal godkjennes av industrien. Jeg tror det her må godkjennes av fagfolk. Jeg håper at klinikere tett involvert i all utviklingen her, sånn som klinisk personell og farmasøyter er involvert når de lager nye medisiner. Fordi om noen år så skal det være en maskin som sier om jeg har kreft eller noe annet. Og da kan det ikke være helt vilkårlig hvordan det er utviklet. Da vil jeg stole på den maskinen også, like mye som jeg stoler på hvis jeg går til Helga eller andre i dag. Så det her tror jeg vi helt har skjønt den. Jeg snakket med politikere nettopp om det her. Så ser man, oi, nå skal vi kunne kutte kostnader i helsevesenet, for det kommer KI. Jeg tror faktisk det her på kort sikt kommer til å medføre litt økte kostnader. Fordi det krever sinnssykt mye av oss i forhold til kompetansebygging,
ikke bare mot etiske refleksjoner, men måten helsetjenester skal samhandle med industrien på I den utviklingen. Og når vi tar det inn på sykehus og inn I kommuner, så trenger man noe helt annet enn det vi har I dag. En trenger robottrenere som jobber, som helsepersonell. Så det her, som konsulent, så ser jeg at det sikkert mange gode forretningsmuligheter for oss, men det en kjempeendring som kommer til å skje I helsesektoren når det satt I gang. Så bare si at jeg ser at vi har en intelligent og engasjert forsamling, så det kan hende at vi kan også åpne opp for et par spørsmål eller to underveis hvis vi også har en vandrende mikrofon. Det blir da superkorte spørsmål, så det 20 sekunder, altså det politikere vanligvis også må bruke på å svare på komplekse spørsmål I Dagsrevyen. Men altså Helga, lege eller robottrener? Spennende titel. Altså det bare å senke skuldrene. Helsepersonell vant til å ta ansvar. Vi kommer til å ta ansvar her også. Vi vel den yrkesgruppen I Norge som har størst personlig ansvar av noen sektor. Det kommer vi til å fortsette med. Men det klart, utfordringen her, det nye aktører, og så det nye roller for kjente aktører. Og det du sier nye roller for kjente aktører. Hvordan helsepersonell skal være når vi da jobber med ny teknologi. Men da gjør vi det som klokt med annen teknologi. Vi må for eksempel kvalitetskontrollere også dette. Det gjør vi jo allerede med maskiner som analyserer blodprøver, eller MR-maskinen dere putter knær og hoder I. Vi tar det jo ikke bare inn fra gata, det jo CE-merket, men så det også intern kvalitetskontroll. Vi må få dette plass. Men det nytt for denne teknologien, det ikke nytt for MR-maskiner, det ikke nytt for legemidler. Og så det nye aktører, og det der utfordringen størst. Du nevnte AI Act, for en del sektorer, så svetter det litt nå, for de kommer til å se at, oi, vi kommer opp I en høyere risikoklasse, det kommer til å koste oss noe å komme inn på markedet. Men for helse, så jo dette gammelt nytt. Altså den forordningen om medisinsk utstyr har jo litt den samme ideen om risikohåndtering, men det nok en del nye aktører som har en god idé, og ikke minst mye penger, og som vil løse noe, men som ikke kjenner helsesektoren. Og der det mye å hente, for meg det helt mystisk at man skal gi mye penger til noe som forsker på noe som der for eksempel ikke virker på halvparten av pasientene, altså på kvinner. Du kunne like gjerne brenne opp pengene, du kommer aldri til å komme inn på markedet. Men, og bare til deg, Jonas, vi snakker om nye aktører, men da snakker vi jo ikke om liksom små garasjeselskaper som sitter og klekker ut noen gode ideer. Der, litt innenfor tech, så det sånn at the winner takes it all, og du får til syvende og sist kanskje et oligopol, eller kanskje de facto monopol noen steder. Ja, altså det jo de store, kjente teknologiselskapene etablerer seg også her innen helse, ikke sant? Og de jo de med største ressurser til å utvikle de største modellene med mest data. Og det man ser, som en slags supertrend innen kunstig intelligens akkurat nå, da, vi har jo vurdert om vi skal kalle det liksom et paradigmeskifte for kunstig intelligens, det jo at man går fra å utvikle et kunstig intelligent system for et spesifikt formål, til å lage store kjempeprogrammer som kan tilpasses til mange mindre formål. Teknologien I ferd med å bli generell da, I større grad, og det jeg mener med det at den kan brukes til veldig mye forskjellig med tilpassing. For eksempel på en måte som elektrisitet en generell teknologi, for eksempel. Og problemet med det her at den store modellen I bakgrunnen, da, som utgangspunktet for alle disse fintilpassningene av modeller på lokalt nivå, hvem det som kontrollerer den, hvem det som har innsyn der, så får det et operativsystem på en PC for eksempel. Det jo den som har utviklet det systemet som har på en måte kontroll på alt egentlig som foregår på den datamaskinen. Og det samme vi litt I ferd med å se I kunstig intelligens. Verden og hvordan vi skal møte det en stor utfordring. Og da, Katrinka, jeg litt lyst til å bare dra oss hjem til en sånn lokal sandkasse. For du har vært litt oppe I den og lekt I det siste. Kan ikke du fortelle litt om hva som skjer I din sandkasseverden? Ja, det høres jo veldig artig ut. Kanskje si to ord om hva en sandkasse for de ja, som tror jeg bare står og surrer. Det kan jeg gjøre. Surrer. Dette jo datatilsynets mandat, som har etablert en regulatorisk sandkasse for etisk bruk av kunstig intelligens. Og der vi så heldige å være I referansegruppa hos datatilsynet. Og det de gjør jo å invitere aktører som nettopp utvikle kunstig intelligens, og gjerne også hvor små aktører har anledning til å søke seg til sandkassen med datatilsynet, og få råd om hvordan man kan unngå å
blant annet ja, bryte personvernsregelverket primært, da. Men også andre regelverk. Og der, jo, der kommer jo vi inn med vårt regelverk når det er snakk om prosjekter hvor det kan være snakk om kjønnsbias eller annen type bias eller diskriminering på et eller annet nivå. Så der har man muligheten til å få veiledning for å unngå å bryte lovverket. I stedet for, som jeg sa i sted, at vi skal komme etterpå som tilsynsorganer og føre tilsyn når jobben er gjort. For det er veldig krevende. Så her gir vi veiledning, og det har vi gjort da i Ahus sitt prosjekt, som har nettopp utviklet en algoritme for å predikere, eller forutsi, pasientenes risiko for hjertesvikt. Så det er et prosjekt, og der ser man jo nettopp at de små aktørene kan få et fortrinn ved at de kan få hjelp til å bygge god teknologi, for det er det her handler om. Det handler jo om å utvikle teknologi som er bra for alle aktører, og fra vårt ståsted så er vi jo særlig opptatt av det vi kaller for likeverdige offentlige tjenester. Og det handler jo om at alle grupper, uansett kjønn, etnisk bakgrunn, legning, skal få samme type helsehjelp og like god helsehjelp. Ga det sandkasseprosjektet grunn til optimisme? Ja, fordi man nettopp skaper den åpenheten på tvers. Du nevnte det også, Helga. Det handler om å ha tverrfaglig team. Og en ting er tverrfaglig liksom, på individnivå, men også ut fra hvilken rolle man har, da. At man klarer å samle krefter, diskutere vårt lovverk og unngå liksom, fagtermer, eller få oversatt de fagtermene man bruker. Da, bare i vårt regelverk så snakker vi om indirekte og direkte forskjellsbehandling eller diskriminering, for eksempel. Det er jo ingen som forstår hva det er, det er bare vi som skjønner hva det er. Så nettopp liksom, få pakket ut de begrepene, få en felles tilnærming til hvilke problemstillinger som dukker opp, og i etterkant liksom få spørsmål å utveksle når prosjektet er ferdig, hva som er status, at man blir ressurser for hverandre, da. Det er det vi håper på, at vår rolle og den kunnskapen vi sitter på om analog diskriminering, som vi kaller det, blir en ressurs for utviklere som nettopp nå er pålagt å følge AI Act, eller i fremtiden vil være pålagt det, men vi kan hjelpe dem til å få en forståelse av hvordan kan dere bygge god teknologi. Det viktigste er at de som investerer litt penger i dette her, det er det mange av, som ikke nødvendigvis er i helsesektoren, men på utsiden, at de, når de da går inn og skal investere penger her, ser hvor er dataene samlet, er de representative og teamene som skal utvikle dette her, er de tverrfaglige nok, og har de lagt en plan for å komme inn. Altså EU og vårt marked er jo litt den kule nattklubben, og så er det sånne bouncers utenfor som sier om du får komme inn eller ikke. Vi må heller se på det på den måten, og personvernforordningen er jo blitt en eksportvare for EU. Jeg er ikke enig at det bare er en hemsko. Og i USA så er det jo flere giganter som nå har snublet når de skal inn i helsesektoren. IBM Watson kjenner vi, det gikk ikke så bra. Amazon Health skroter nå ett prosjekt, men prøver seg på et nytt annet. Og jeg tror det er fordi de ikke kjenner sektoren, de kjenner ikke særegenhetene. De vil ha en gevinst uten å betale en pris. Så bare få dette fra starten, så tror jeg vi har mye, mye gjort. Altså. Og så vil jeg bare legge til at jeg vil jo tro at det å faktisk vise at du ser på likestilling som en forretningsmulighet, ja. Det at du faktisk ikke diskriminerer halvparten av befolkningen, og at forbrukerne stiller, altså har noen krav og forventninger, det må jo være et gode i seg selv. Så hvis en aktør bestemmer seg for å ha bærekraftsmål 5, som en del av businessen, så kan det jo ligge en vinn-vinn også her, og at de som ikke greier det, de blir tatt med buksene nede. Grete? Jeg tenker i tillegg til det som Helga nevner her, så tror jeg Katinka at det vil ikke være nok med en sandkasse, kanskje helt til starten. Den erfaringen min på området som har hatt med velferdsteknologi å gjøre, da, som igjen er mindre komplekst, det er at dette er praktiske veiledningene ut til de som anskaffer, nemlig 356 kommuner og hundrevis av små og store sykehus i helseforetakene, den har nødt til å gå ut. Fordi nå skjer det ganske mange prosjekter og anskaffelser. Jeg tror jeg er på tide å gi de her praktiske guidene allerede nå, sånn at det når ut til både prosjektledere og innkjøpere. Og så er det sånn at sånne EU-etiske rammeverk, de kan være tunge å sette seg inn i. Så jeg tror en gjerne kan gjøre en liten jobb på norsk, da, i forhold til å dra det litt ned, lenke opp mot EU-rammeverkene, men gjør veldig oppmerksom på at det her
For eksempel 7 trinnene må du følge, og det her må du sjekke i en sånn anskaffelse. Det tror jeg man skal gjøre veldig tydelig. Skal vi bare se om det en hånd eller to i, jeg ser det en borte i sofaen, og husk at det sånn veldig kjapt innpå med det, og så hvis det noen andre, så tar vi det nå straks, men jeg tenker jo at her, altså dere helsedirektorat eller tilsyn, vi har gått litt oss vill i disse rollene kanskje i pandemihåndteringen, men også andre, hvem det som skal veilede disse aktørene da? Er det du, Kantika? Bare å komme til oss. Men det jo et veldig godt poeng det du sier der, Grete. Og det som skal komme ut av de testprosjektene vi sitter med, det jo bare en brøkdel av hva som skjer ellers i landet, for det jo veldig mange som heller ikke kommer inn i sandkassen, men søker seg dit. Men litt av poenget jo at den veilingen vi gjør, skal vi på en måte prøve å omsette da, til noe mer generelt. Så det også noe vi har på agendaen hos oss, at det liksom blir til noen guider som kan brukes generelt, og det jo også krevende å gi generell veiledning, for det, man vil jo helst prøve å tilpasse det så godt som mulig, men det absolutt noe jeg skal ha med meg på vei hjem til kontoret. Et kjapt spørsmål fra sofaen. Jeg heter Birkeland, det var først en veldig kort oppfordring, og så et veldig kort spørsmål, og jeg hadde gleden av å treffe forgjengen til Per Fugli på Tomannshånd, og han sa for 40 år siden, hvis folk bare hadde skjønt, i stedet for å spise et eple eller en pølse, hadde spist sill, så kunne vi lagt ned halve Ullevål. Nå vet vi at han hadde rett. Alle vil forske på virus og sill. Det er nå de siste 3 årene, og alle skjønner hvorfor det. Så spise sill og sardiner aldri på sykehus. Så det spørsmålet. Og det jeg har bodd i Sverige og Danmark, og hører mer på dansk og svensk radio enn NRK, fordi det holder 100 ganger høyere nivå. Og hvis ikke jeg har misforstått, og dette panelet kan sannsynligvis bekrefte eller avkrefte om jeg har rett. Og det som følger. Jeg tar med Estland, for det like nordiske og avanserte og intelligente som oss minst. Estland, Finland, Danmark og Sverige bruker i snitt rundt 35% mindre penger på alt vi snakker om nå, og for så vidt hele helsevesenet og gjerne skole også. Men innen svært, svært mange områder, så oppnår disse landene mye bedre resultater, selv om de bruker mye mindre penger. Der utfordringen til panelet, nemlig. Det noen som føler seg kallet, ikke til å spise sill, men til å svare på den nordiske kappleiken? Jeg skal bli litt diplomatisk og si at det nok mye forbedringspotensial i hvordan vi utnytter helseressursene. Og det å få til en litt sånn smidig sekundærbruk av helsedata, kanskje den store nøkkelen, det har nok for eksempel Finland vært flinkere til. Så tror jeg vi skal la den store poteten, ballen du sendte vår vei ligge der. Jeg bare får lov til å si når jeg først fikk ordet, vi har også en veiledning for de som vil inn i, da, på CE-merking og på forsvarlighet og de lover og regler som gjelder innenfor helsesektoren. Og så har jeg bare lyst til å høre litt med deg, Jonas. Du blir litt sånn stemmen fra Europa her, men i hvilken grad opplever dere i teknologirådet at det som vi nå her er opptatt av, nemlig likestilling, at det kommer inn på den agendaen i alt det som skjer rundt kunstig intelligens eller AI da, på liksom, fagspråket? Godt spørsmål. Det veldig mye oppmerksomhet rundt det. Det snakkes om. Spørsmålet jo, som vi har snakket om egentlig hele dag, dette til stede i bevisstheten til de som utvikler systemene? Og de som, veldig mye ligger der. Det vanskelig hvis på en måte, dette ikke har vært til stede i utviklingsprosessen i det hele tatt, når man skal begynne å ta det i bruk og få det til å fungere på en god måte. Og så jo dette spørsmålet, klarer man å lage systemer som de som skal bruke dem etterpå kan vurdere underveis og komme opp med forbedringspunkter til og vurdere og evaluere det? Og det håper vi jo på, og det tror vi også mulig i stor grad, men det handler jo om hvordan leverandørene gjør dette mulig når de utvikler. Så det litt om blindsoner som kan oppstå? Ja, også fordi bias det så ekstremt, som vi hørte om tidligere, komplisert, sammensatt, det mange ting. Så for å få liksom en helhetlig dekning av det som er problem, og som noen kan jobbe videre med, så trengs det skikkelig innsats. Altså. Ja, og vi snakker gjerne om bias, og jeg vet at Jo har vært opptatt av at når man har jobbet med den rapporten, det å bruke ordet diskriminering, det så mange sånne rullegardiner som går ned. Fordi at folk tenker jo ikke at de nødvendigvis diskriminerer, men at det liksom likevel en sånn... Men dere skal kanskje ikke bytte navn til bias-ombudet. Det hadde vært veldig kult, da.
Kanskje dere får mer penger da? Det det vi håper på, ja. Jeg skal nevne det for direktøren. Men du, til slutt, Grete, vi står jo litt her som partners in crime med PA Consulting og OK Norge, og det liksom det første sånn ordentlig vi gjør sammen i vårt samarbeid. Og så, hvordan, altså jeg har bare lyst til å høre med dere, for det jo litt sånn at dette kom jo, det måtte liksom være noe som var relevant ut fra det dere driver med, også med i businessen, ikke sant? Og den kompetansen som dere sitter på. Hvordan endte vi egentlig opp med at det liksom kunstig intelligens, helse, den typen teknologi som var liksom greia når vi to, kanskje litt sånn udda par, skulle samarbeide? Ja, det jo de to største sektorene vi jobber med i PA Consulting i Norge, er finanssektoren og helsesektoren. Og det veldig mange likhetstrekk når det går på trender innenfor bruk av KI. Så først så jobbet vi faktisk sammen med blant annet datatilsynet med en rapport rundt bruk av AI i finansbransjen. Og så er det, folk hos oss er veldig samfunnsengasjert, og vi så litt partnere som, der vi kunne kombinere fagutvikling og samfunnsengasjement. Og så kom da Care opp. Det var snakk om ulike temaer innenfor kunstig intelligens, og så landet vi på helse, fordi der sitter vi med mye kompetanse her i Norge, og ganske bredt nettverk i sektoren. Så det var liksom noen kroker før vi kom oss ned til her, men vi har jo lært mye i det arbeidet her. Snakket med mange som på en eller annen måte har med KI-utvikling å gjøre. Så som firma så vokser vi på det, har nok også blitt litt klokere i å ikke være sånn hemma teknologioptimist, men det skal være etiske refleksjoner på plass, og akkurat på det området her, så tror jeg det med politisk styring, regelverk, rammeverk og guiding er veldig, veldig viktig, sånn at vi kan være trygge på at vi får en rettferdig og forsvarlig behandling når det her blir bredda ut enda mer. Ja, det en god dag på jobben i Care, når vi kan bidra til et mer ansvarlig næringsliv som dytter på for litt mer likestilling. Ja, det aner meg at det veldig mange flere debatter som vi kan dra inn her etter hvert, og som vi skal følge opp senere, og det høres ut som vi har også liksom noen vi roper litt på, som vi sikkert skal utfordre i den kommende tiden, og det kommer jo også snart, rapporten blir også snart lansert, så da får vi nye anledninger. Men tusen takk til Jonas, Katinka, Helga og Grete for å bidra i dette panelet. Og med det så da dagens Care Talks over. Takk for at dere kom og så på.